Det gjør jo ingenting. Nå skal vi bytte kjapt, altså. Vi gjør det kjapt. Nå. Kremer det. Hvor lang tid har vi på seg? Rekker vi det? Jo. Nei, jeg kan ikke begynne å hive av oss. Kom igjen, Harald. Men ta den skjorta. Hvor lang tid er det igjen? Harald rekker i hvert fall. Jeg tror ikke du, rekker. Du ligger dårlig, Jan. Det her går ikke, for å si det sånn. Du får ut skjorta. Ja, men du vil helst stå i bare overkropp, du. Shit. Opp, ja, la meg på. Opp, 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 opp. Go, go, go. Sånn. 30 sekund, 30 sekund. Klipp. Vi må klappe opp. Du sitter sånn, da. Jeg liker bra. Ja. Ja. Hva er det som kommer nå? Du skal snakke om Holland, Nils Johan. Hva er det du skal snakke om? Er vi på? Nei. Så da får du på det. Nei, du må ta en knapp litt. Fem sekunder. Det går. Ja, si når det fem. Si når det fem. Fem, fem, tre, to, en. Sånn, nå går det på. Ja, det gikk ikke det vi prøvde på her. Det... Nils Johan, mens de... Er vi på? Er vi på? Er vi tilbake til din, alle sammen? Holland, i morgen dødens gruppe. De overbeviste stort i... Fra noen er så snill ta bilder av det. For det er veldig vanskelig å snakke. De overbeviste stort i første kamp. Hva tror du om fortsettelsen? Holland, ja. Ja, Holland. Holland var veldig bra første kamp. Men denne gangen blir ikke målet. Dette her er det beste eksempelet vi ser fra kampen, med Schneider van der Vaart bak Nistelrooy, Bronckhorst ut til venstre, Kaut ut til høyre. Og mot Italia så fungerte det Van Bastens nye formasjon og spill på en fantastisk måte. Selv om Johan Cruyff har kritisert det, så har han måttet bite i seg mye etter den kampen. Her kommer Bronckhorst, og cross mot Kaut som er inne i banen. Schneider er inne i banen rundt Nistelrooy. Og så bra var Nederland, eller nye Nederland da, i første matchen. Ja, vi skal se på Frankrike-Nederland, som også blir et EM-høydepunkt. Bra levert, Guro. Og det var moro. Oh my god. Det passet akkurat seg. Du er jo... Nils Johan er jo rå som klarer å holde det alvorlig oppi det. Ja, bare improv. Måtte det. Jeg prøvde å le